Ida, det her kan være en god stilling å føde i. Og da får du åpne bekkenet ditt godt. Når du har en ri, så kan du med fordel trekke lårene dine litt til deg. Sånn. Skal jeg hjelpe deg litt med beina hvis du har behov for det. Sånn, haka mot brystet og krøll deg sammen som en ball. Flott. Og når du ikke har ri lenger, så blir du tung i kroppen. Så hviler du beina dine på mine bein. Og lukk øynene dine og pust ut.